Stavanger, the most beautiful city. I Stavanger har det begynt å regne nå. Det er sånn halvsurt. Disse bildene her ble tatt rett før regnet startet. Så så det jo egentlig ut som det skulle bli en bra dag, men den gang ei. Nei, det er blitt surt. Men det skal visst bli bedre sånn ut i neste uke eller noe sånt. Eller de sier i hvert fall at sjansen for fint vær på 17. mai i Stavanger er større enn de fleste plassene i Norge, så man får jo for Stavangers 17. mai begeistret befolkning håper det da. Men vi får se. Håper det beste for Stavanger. Hvis dere ser radarvarslet her, så ser det i hvert fall ikke bra ut. Nei, ha en riktig god dag i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da må du komme med å jobbe under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut, du er ikke noe fæsende.